Anvendt statistikk. Vi nå fortsetter med kapittel 5 og kontinuerlig stokastiske variabler, og nå skal vi se nærmere på uniform fordeling. Som vanlig, vi deler inn fordelingen i diskret fordelingen og kontinuerlige fordelingen. Og den fordelingen vi skal se på her er uniform fordeling, som skrives på denne måten her. Og den er altså da under den kontinuerlige delen av sannsynlighetsfordelingen som vi skal se på. La oss starte med å definere det vi mener med en uniform sannsynlighetsfordeling. At en stokastisk variabel x den er uniform på et intervall mellom a og b dersom sannsynlighets- eller tetthetsfunksjonen er gitt altså ved dette uttrykket her når x er mellom a og b og 0 ellers. Det betyr at den er en konstant i det området her, der mellom A og B, og ellers ingenting. Vi skal vise hvordan den fungerer snart, da vi skal visualisere det i et koordinatsystem. Legg merke til at den har to parametre, det er altså A og B, og det representerer da på en måte start og stopp på det intervallet som vi ser på, der sannsynlighetstettheten er forskjellig fra null. Så ofte så skriver vi at den stokastiske variabelen er da utstyrt med en vekt eller sannsynlighetsfordeling som er uniform, og A og B er da det intervallet som vi ser på i den sammenheng. Husk også på at vi krever da at A er mindre enn B, eller at B er størst om du vil, slik at B er størst her og A er minst. Legg også merke til at innenfor det intervallet mellom A og B, så ser vi at funksjonen er konstant her nå. Så når x er i det intervallet, så innenfor det intervallet så varierer den ikke med x. Altså, f av x er konstant innenfor det intervallet mellom a og b som vi ser på. La oss prøve å visualisere denne sannsynlighetstettheten, uniforme sannsynlighetstettheten, når vi har her f av x som funksjon av x. Og hvis vi velger da for eksempel a lik 0 og b lik 1, da ser vi at det er dette her som er da sannsynlighetstettheten. Den er altså 1 der og 0 ellers. Legg også merke til at det arealet her som er under grafen, så da er den der lik 1. Og vi ser også at høyden der er lik 1. Og arealet er jo bredde ganger høyde. Og det er da lik 1 ganger 1 som er lik 1. Så det betyr at arealet under tetthetsfunksjonen er 1, sånn som det bør og skal være. Så la oss ta det tilfelle når Arne er lik 1 og Bjørnar lik 3. Og da ser vi at den der er da konstant lik en halv der, men den er 0 i dette området og 0 i det området der. Og da ser vi også at hvis vi prøver å regne ut det arealet her nå, se hva dette arealet er, du ser at noen kortere, men bredere. Så hvis vi ser på det arealet der, det er fortsatt bredde ganger høyde. Og der bredden er da her 2. Og høyden, hva er den? Jo, den er da, ser vi, en halv. Og da ser vi at det er i mål 2 ganger 0,5, så da er lik 1. Så med andre ord, det arealet her under grafen er også lik 1, sånn som det bør og skal være for en normalisert sannsynlighetstetthet. Så til slutt ser vi på det tilfellet når a lik 2 og b lik 1. Da ser vi at den er enda flatere, men enda bredere. Og igjen da, så la oss regne ut det arealet her. Fordi at den er 0 i det området her, og 0 i det området her, men i dette området mellom 2 og 5, så er den da forskjellig fra 0. Så da ser vi at arealet her er fortsatt bredde ganger høyde, og bredden her, det ser vi da, er 5 minus 2 som er 3. Og høyden her, den er da lik, høyden her, den er da lik en tredjedel. Og da ser vi at det er 3 ganger en tredjedel, og det ser vi at det blir 1. Og igjen så ser vi at det stemmer. Da ser vi også at den er konstant innenfor det intervallet som vi ser på. Så kan vi se på den kumulative sannsynlighetsfordelingen for disse der, og den bare viser vi nå hvordan de er, slik at dere får en feeling hvordan de er, for det at kumulative sannsynligheter det brukes i en del sammenhenger. Så for det tilfellet, når vi har disse verdiene her, så er den kumulative sannsynligheten den grønne, og da ser vi at når x-en blir større, etter hvert som x-en blir større, så går det i metning til 1, om du vil. Og det er sånn det bør og skal være det, fordi at vi har en normalisert sannsynlighetsfordeling.
I det blå tilfellet så har vi disse parametrene, og da ser vi at den går i metning om du vil, litt senere. Og til slutt da, for den røde parametren her, så er det dette som er kurva. Og bare vi venter lenge nok og x-en blir stor nok, uansett for et gitt sett av parametre, så vil altså den kumulative sannsynligheten før eller senere gå mot 1. Det er jo sånn det er per konstruksjon. Så for en uniform fordeling. Da er eksperimentet 100% tilfeldig innenfor det intervallet vi ser på. For vi, la oss si at vi vet at den er mellom A og B, men vi vet ikke hva den er innenfor der. Da er det vanlig å bare velge en flatt fordeling, og da i dette tilfellet uniform fordeling. Uniform fordeling, det brukes ofte a priori fordeling i bayesisk tilnærming til statistikk, når vi har en viss tro på at begivenhetene inntreffer. Så ofte at hvis vi vet ting med sikkerhet, innenfor, at vi vet hvordan ting, en fordeling er innenfor et visst intervall, og vet, da bruker vi en del sammenhenger da, uniform sannsynlighet. Og hvis vi har da ingen preferanse for hvilken fordeling vi har, så vi velger hverken det ene eller det andre, så kan vi ta da bare at den stokastiske variabelen er konstant innenfor det intervallet. Så det kommer litt an på situasjonen. Og det var litt sånn generelle kommentarer av dette her, så det er litt kanskje vanskelig å gripe. Men vi skal ta eksempel etter hvert på det her, slik at det blir mer konkret. Men la oss starte med en læresetning om forventning og varians for en uniform fordeling. Som sier at hvis den stokastiske variabelen er uniform fordelt, så er altså forventningen av den der A pluss B halve. Og variansen, usikkerheten, er da b minus a i andre halve. La oss ta et kort bevis, for det er faktisk så kort her at vi greier å gjøre det bare på et par linjer. Vi starter med forventninger. Og da vet vi at forventninger er per definisjon gitt ved dette her. Det er den overgangen her er da gjeld helt generelt. Så det er det vi starter med. Men da setter vi inn da, her nå, for den uniforme sannsynligheten som vi har her nå, men den er jo litt konstant, så det betyr at vi kan sette den utenfor, og det eneste vi trenger å integrere da, er da bare integrere over x fra a til b. Så la oss gjøre det her oppe, fra a til b av x dx, det er det samme som en halv x i andre fra a til b. Og det er lik en halv b i andre minus a i andre. Og da kan vi sette det inn her nå, så skal vi ta og regne litt ut på det. Da ser vi at vi får det røde leddet her. Det har jo gått utenfor, så det har vi satt utenfor sånn. Og det grønne leddet, det der, det er det vi har regnet ut her nå. Og det var da en halv b i andre minus a i andre. Og da ser vi at her kan vi da bruke konjugatsetninger, for det blir da b minus a ganger b pluss a. Og når vi får det, så ser vi at de kansellerer. Det tar vi ganske kjapt her nå, at den der kansellerer mot den der. Og hva er det som overlever? Jo, den halve overlever, og denne overlever. Så vi får da en halv parentes b pluss a, og det var svaret, sånn som vi ser at vi fikk der. Så da ser du at vi er nødt til å kunne litt av matematikken vi har lært. Det er ikke så mye vi trenger å kunne, men enkle integral må vi kunne her nå. Og det er veldig greit å skjønne hvor ting kommer fra. Vi har hatt et par bevis under beltet sitt i løpet av kurset her. Men legg merke til det at vi har bare satt inn da, den eksplisitte matematiske formelen for fordelingen, i dette tilfellet uniform fordeling, inn i den generelle formelen for forventning, gjør litt regning i det spesielle tilfellet, og får dette som svar. Helt tilsvarende, for varians, akkurat samme prinsippet. Dette her er da den generelle formelen for varians i det kontinuerlige tilfellet, og så har vi da atter en gang et eksplisitt uttrykk for den uniforme fordelingen, og den kan vi ha en konstant som vi kan sette utenfor, gjør det integrale her, og da, vi har ikke tenkt å gjøre her på videoen da, men da får vi dette svaret.
De tre linjene med regning som skal til for å gjøre akkurat det integrale her, kan dere gjerne gjøre for dere selv. Stopp, satt pause på videoen og gjør det. Det er veldig sunt å ha gjort akkurat det, for da får vi litt mer forståelse om hvor formlene kommer fra. Så for å oppsummere. Vi har da sett på diskrete fordelinger, og vi har sett på kontinuerlige fordelinger. Når det gjelder de diskrete fordelingene, så er det dette vi har sett på tidligere, men i denne videoen her så vi på kontinuerlige fordelinger og uniform fordelinger, som ligger altså på den uniforme halvdelen. Så da vet vi at det er de egenskapene som den har, og så skal vi nå i de neste videoene se på eksponensialfordeling, normalfordeling, som er veldig viktig, gammafordeling, chi-kvadratfordeling, og til slutt så skal vi se på student-t-fordeling.